Et større jordskjelv I Oslo-regionen ikke utenkelig, sier forskere. Det skjedde I 1904, og det kan skje igjen. Det jeg kommer til å fortelle nå, kommer til å høres helt sinnssykt ut. Jeg vil ikke at du skal bli redd. Oslo har opplevd dette før. Nå skjer det igjen. La oss si at det ikke samme styrken som I 1904. La oss si at det blir 6. 8. Det ikke dobbelt så sterk. Det en million ganger sterkere.